Yes.
se den dritt av kopp, vet du. For å svinge. Hva skal du gjøre? Det er jeg vet ikke om Lara er bedre enn meg. Han på kampen? Jeg litt usikker på hvor mange lag det men to som gjøres, det høres ikke feil ut. I lag da, men jeg ser kampen. Hjelp bak deg! Ja. Ja, det målet. Målet vårt å vinne hver eneste. Jeg veldig usikker. Jeg tror det ganske jevnt nivå på lagene vi møter. Jeg tror Strømmen 2 har antatt blant de bedre, faktisk. Ja. Bare timer for meg på det. Så der er det faen meg røpte som helst. Jeg får ikke en bit for det. 500, 250 kroner. Takk. Jeg får til minnen her på det. Roffe tok 10 snuser meg, og så du får den her. Ja. Stå fire mange ganger. Totale boksen. Gledes. Come on, Stian!
Jeg tror ikke jeg fikk det helt på film. Jeg tror jeg var det treg med å få det i skuld. Ja, ja, sorry, se det. Forsøken av selvmål, altså. Spiller nummer 9, Sindre Maurits Hansen. Det er 58 minutter av kampen. Det var hans andre mål for kvelden. Det målet så jeg gjennom kamera. Fyr. Lars, team inn. Kom an, jeg fryser som faen på fingrene. Jeg gjør det snus på. Var det riktig også, eller? Ja, det var en solklær også. Skudd fra Even Bydal. Skudd fra Even Bydal etter corner. Da sto han i 5 meter offside og flikket han inn bare. Okay.
skade. Reservene. Så nå spiller det vi håper med sammen. Thank you.
Thank you.
Det har ikke vært flere gule kort. Ja, vi har fått ett med Fredrik Bø. Og så har Ella hjemme på strømmen. Det to på strømmen og ett på strømmen.